To meter svære kjempen fra Sverige. Ja, allrounderen Angerer fra Tyskland og Petter Northug bortest. Har taket på Colonia nå. Og opp forbi Angerer. Nå ser det ut til at det Modin som går og får sin første pallplass i verdenscupen. Og Petter Northug, skal du bryte en ny barriere? Har teten oppe her? Dette har han gjort så mange ganger, Petter. Han så tøff i huet. Vår største profil på damesiden, Bjørgen Vant. Skal Northug kopiere det blant herrene her? Det langt oppløp. Snart bikker de i toppen. Da går det litt slakt nedover mot mål. Ble med to i Trondheim i fjor. Da var det Vigen Hattestad som vant. Nå har Petter Northug mulighet til å ta sin første sprintseier i klassisk. Ja. Og det ser da utrolig lovende ut. Ingen slår Petter Northug på et oppløp. Skøyting klassisk sprint. Allround. Han vinner uansett. Petter Northug tar det hjem, sin sjette verdenscupseier. Og bryter nye barriere hver eneste dag, Petter Northug. Og siste ord ikke sagt der i forhold til OL-sprinten for Petter sin del heller. Nå kan vi i hvert fall si at han kvalifisert. Det ingen tvil om. Ja, Ola Vigen Hattestad har vunnet, Kosamo og Petter Northug har vunnet her. De to går OL-sprinten hvis de vil, hvis man følger kriterier. Ja, han helt rå, Northug, inne på oppløpet. Og Tobias Angerer har selvfølgelig hatt en strålende dag. Men Angerer tar... Angerer seiler opp til Tour de Ski i hvert fall. Ja, det ingen tvil om. Og Jesper Modin fikk stryk på oppløpet. Emil Jönssons fravær, så står en annen svenske fram. Da tar med oss avgjørelsen en gang til her før vi setter over. Det mer sport på gang, men vi kan følge avgjørelsen. Det særlig Petter de siste 10 meter over toppen der. Han får taktomslaget og får teten ganske rett etterpå. Og vinner suverent her. Se, Krioko også er på vei tilbake der. Men Northug markerer hvem som er best. Vinner foran Angerer og Modin. Og to norske seire i Rogla i dag. Marit Bjørgen vinner. Petter Northug vinner.